Lambertseter-senteret. Lambertseter-senteret. Har du... Kunne du bare sagt litt høyt hvor vi skal den? For at jeg prøver sånn nytt GPS-system. Lambertseter-senter. Lambertseter-senter registrert. In 100 meters, take the first right, okay? Unless you wanna have a bad fight. I said the first right, you motherfucker! You're going straight ahead, you motherfucker! Da blir det mer popmusikk her på Radio Oslo. She's looking kind of frightened, kind of bored. On the way to Olival. She's looking down. Suddenly she's reaching for her bag. Opening it and wondering what is happening now. Is there someone in my bag singing? I have to look in my bag. She's picking up her glasses. Nei, bare det ikke nå. Picking up her glasses. Ofte er det åpnet dagen min, sier han tilslutningen av bag og tok av brillene mine, så sier han sitt tukta på glasis. Så her kommer sangen Rosa jakke. Fredag ettermiddag, rosa jakke sitter på, og jeg tar en taxi opp til Kjelsås. Mari kommer på party, og Benny kommer på party. Mari kommer Fredrik. På party, og Fredrik kommer på party. Jeg tror du kan skru opp dette på radio, for dette er GPS-grenene. Ja. Det er litt irriterende for deg, da. Ja, det blir jo slitsomt, sånn. No, no, it's not annoying, it's not annoying, unless you're not enjoying, come on. Da er det tid for radioteateret. Den dramatiske drosjeturen. Hun strakk ut venstre hand og tok tak i den røde påsen. Hun slutta å humre. Strakk ut den venstre armen og tok tak i den røde påsen før hun ble anmeldt til politiet for å ikke samarbeide med radioteateret. Ja, det gjorde hun. Hun strakk ut hånda, tok tak i den røde påsen og satte ham på fanget sitt. Sett meg på fanget ditt! Jeg har så litt... Åh, det var deilig å endelig få komme på fanget ditt. It's something fishy going on. There's something fishy going on about this whole song. Come on, Christian. You should have figured it out. You're a smart man. You got suit and everything. And you believe that technology has come so far that we can sing and translate. Come on, my man. Christian is an intelligent man. But he was smart enough to see this, man. Got a mood of